Skål, folkens. Festen fortsetter. Ja. Ja. Er det fest, så er det fest. Sånn er det bare. Sånn er det bare. Da hadde det egentlig vært en fordel om jeg kunne sendt direkte, da. Men så lenge jeg ikke har 1000 abonnenter, så får jeg ikke gjort det. Dessverre. Det er ikke min feil. Vi må ringe til YouTube. Det er bare sånn regel, men det er rart at den plutselig har finnet opp den regelen nå. Det var ikke sånn i begynnelsen, da jeg skulle sende direkte her på YouTube, for at da fikk jeg jo sendt direkte. Men så er det sikkert en regel som har kommet opp senere. Det er litt dumt, men jeg får rett og slett ikke gjort det med det. Det er bare sånn. Det var sånn det er. Ja. Hva skal jeg snakke om nå? Kom noen forslag. Jeg sender jo ikke direkte, så da må jeg vel... Da kan jeg ikke gjerne få noen forslag. Siden jeg ikke sender direkte. Det er ikke sånn det blir, da. Ja. Jeg tenker jo fortsatt på tiden min på barneskolen og videregående. Og av og til den tiden på ungdomsskolen også. Men spesielt på tiden min på barneskolen og videregående, så tenker jeg at hva hjelper det, ikke sant, å dreve med fortiden? Ok, det hjelper å prate om det, du får prate om det. Men jeg mener, det får jo ikke spore tilbake tida. Så det er egentlig bedre å fortsette å se fremover, da. At man tenker heller fremover i stedet for bakover. Så det, ja da. Og nå har folk rundt deg som du vet er glad i deg, så da... Hvorfor skal man dvele med noen som ikke er hyggelig? Som allerede er... Det er jo over, da. Det er det jo. For det er jo... Altså, den tiden på barneskolen og videregående er jo... Jeg er jo ferdig på... Det er jo ikke den tiden nå, men... Men jeg har faktisk hatt mareritt om natta, og jeg har drømt at... Eller drømt mareritt, eller... At jeg har hatt mareritt, da. At jeg... Om at... At jeg har fått beskjed at ikke jeg kan jobbe der jeg jobber, da, lenger. Og at jeg må begynne på videregående, da. Og så sitter jeg der og... Ved pulten, da. Og jeg husker, det har ikke noe med det å gjøre, altså. Men jeg hadde en skikkelig, skikkelig sjuk drøm om, altså. Og det var at jeg var på en tur med andre. Og jeg vet ikke om dere har hørt om Jodi Arias. Hun der hun som drepte kjæresten sin.
Det er mulig at jeg har hørt om ham, men jeg drømte om at, at hun hadde rømt eller noe fra fengselet. Og så så jeg plutselig hun var en av de folka som var med på den turen. Da. Det var helt sykt, altså. Jeg så, og så tenkte jeg, altså, hun gjorde meg ikke noe, da. Hun liksom, eller noen av de andre. Hun bare var der. Men hun gjorde ingen noe, da. Skikkelig spøtt, da, at jeg skulle akkurat ta... Ja, det ble jo på en måte en slags mareritt, da. Om hun, da. Siden jeg gjorde det hun gjorde, så ble jo det på en måte... Ja, det ble jo på en måte en slags mareritt, da. Så det... Jodi Arias, ja. Jodi Arias. Det har sikkert hørt om han, altså. Det var liksom drepte kjæresten sin. Hvorfor akkurat jeg skal ha Marit, blir det da? Om hun om natta, det kan man lure på. Det blir jo en slags Marit, da, fordi hun har jo drept et annet menneske, da. Og da... Da blir det jo på en måte en slags Marit. Det var det at hun var... Det var en sånn gruppe som var på en tur, og så jeg hun og tenkte, er ikke det Jodi Arias? Er ikke hun i fengsel, tenkte jeg, liksom. Ja. Ganske sprøtt. Ja, ja. Men. Hva skal jeg snakke om nå? Altså, jeg håper ikke disse type videoene er kjedelige, altså, jeg håper ikke det. Jeg vet jo at de blir, at de har en tendens til å bli veldig lange. Men jeg prøver å holde praten i gang, og ja. Så hvis de er kjedelige, så er det bare å beklage det, altså. Men jeg får liksom ikke lagd dem på noen annen måte. Ikke sant? De er hva de er, ikke sant? Så det... Men jeg setter veldig pris på dere som abonnerer på kanalen min, altså. Sist jeg sjekket, så er det 89 stykker, så det setter jeg veldig pris på. Så da, da prøver jeg å holde... Alle videoer jeg lager, prøver jeg å få så underholdende som mulig. Jeg fikk et spørsmål av en av mine abonnenter, eller mine, ja, eller... En av de som abonnerer på kanalen min, da. Jeg tror jeg ikke om du gjør det, i hvert fall. Ja, det er jeg. Ja, det gjør jeg. Om jeg kunne anmelde to filmer. Og hvis du ser denne videoen, så kan jeg godt si, så kan jeg si til deg at... At jeg har jo svart deg på det. Men jeg kan godt si det i denne videoen. I tillegg til at jeg svarte på den, det du... Når du spurte om det, så jeg svarte på den kommentaren. Men jeg kan ikke si det i denne videoen. Også at ja, det vil jeg gjerne gjøre. Jeg vil gjerne anmelde de to filmene. Men jeg har ikke sett dem. Så jeg må få sett dem først. Men jeg gjør gjerne det, altså. Men jeg vet ikke akkurat når det blir. Fordi at jeg må få sett dem, men jeg vet ikke akkurat når jeg kommer til å se dem. Men nå har jeg den kommentaren fra deg. Den har jeg i... Den har jeg jo... Jeg har jo fortsatt lagret. Til den videoen der du kommenterte det. Det var når jeg anmeldte den filmen Freddy vs. Jason. Freddy vs. Jason, jeg tror det var den videoen. Til den videoen du kommenterte, ja. Ja, det mener jeg husker at det er, ja. Og jeg vil gjerne anmelde de filmene som du spurte om, altså. Men jeg bare vet ikke når det blir. Fordi at jeg må få sett dem, og jeg vet ikke når det blir. Men at etterhvert, en gang i tiden, så kommer det til å skje, så sannsynligvis, da. For at jeg sier ja til det, altså. Det er absolutt noe jeg har lyst til å gjøre. Så det, ja da, det skal jeg ha til. Men jeg vet bare ikke når det blir. En gang med tiden, eller i tida da. Så det, ja da. Yes, skål.
Her går vi unna, gitt. Noen venner av meg som jobber på samme arbeidsplass som meg selv, som meg da, de skal på, de er vel her nå, tenker jeg, det konserten her i gang, tror jeg, med Åge Sten Nilsen i Oslo Spektrum, med det Queen-showet hans. Vi har vært og sett den, jeg, men han har det Queen-showet i Drammens Teater, og han er veldig flink, altså. Eneste var at da følte jeg at jeg var litt dumme meg litt ut, da. Altså, ikke med det at jeg var det, men det at det var, jeg tror det var forrige gang jeg så han i Drammens Teater med det Queen-showet, så var det, så satt han etterpå og skrev autografer, og så kunne du ta bildet sammen, da. Og det var min tur, da, så sa jeg, hva er det jeg sa for noe? At du er et musikalsk geni, og det føler jeg hadde vært mer riktig å si hvis han hadde vært en konsert med gruppa hans, da. Ammunition, eller hva den gruppa heter, eller burde du vite det, men det er et eller annet ammunition til den gruppa heter, ja. Gjerne kommenter det i kommentarfeltet under videoen, og irettesett meg, da, er det ikke det heter, eller rett meg opp, da, eller ja, til irettesett meg, eller hva det heter. Hvis jeg sier feil, da. Da hadde det vært mer riktig å si at han er et musikalsk geni. Men det Queen Show er jo ikke med hans sanger. Det er jo ikke hans band, det er jo, altså, det er jo et band, men det er jo Queen, er jo, det er jo fra et band som heter Queen. Som han synger hos han, altså det bandet. Det bandet her har show om, altså, de spiller sanger av Queen-sanger. Og det er ikke Dems sanger, altså det er Queen sin sanger, men det er ikke bandet med August Nilsen og, altså, jeg kjenner litt av det bandet som har skrivet de låtene, det er Queen. Så, men det var vel det jeg hele kunne sagt, og det var at jeg synes at du gjør det Queen-show utrolig bra, det var det jeg skulle sagt i stedet. Men han svarte nei, da, på det jeg sa, da. Nei, svarte han, da. Så det var litt sånn, ja. Men sagt er sagt, altså, og skjedd er skjedd. Her går unna, gitt. Ja. Ja, du snakker om videoene mine, ja. Jeg vet jo at, ikke bare disse festevideoene, men generelt så vet jeg at videoene mine har en tendens til å bli veldig lange, uansett hvordan, eller ikke uansett, da, men stort sett så har videoene mine en tendens til å bli veldig lange. Men jeg prøver å lage dem slik at de blir underholdende å se på, da. Så det, og jeg setter veldig pris på dere som abonnerer på kanalen min, altså. Og den andre også, da. Nei, vet du hva som blir det? Dette er den andre kanalen jeg har. Den første blir vel det, da. Dette er den andre, da. Ja. Jeg setter jo pris på de som abonnerer på begge kanalene mine, da. Alle de, da, som abonnerer på begge kanalene mine. Det sitter jeg pris på, altså. Ja, forresten. Jeg har en nyhet å fortelle dere. Rett etter at jeg var ferdig med å spille av den forrige videoen, blir jo det nå, da, del 1, den festen, eller den fester, for nå er jeg i gang med å spille festen
fortsetter, som er da del 2. Men da jeg var ferdig med å spille den forrige videoen, blir jo det nå da. Fester, så fikk jeg melding fra en dame, og hun sa at hun hadde lyst til at vi skulle skape vi skulle skape en egen familie. Neida. Jeg bare tuller. Ja, det er lov å ha litt moro med det. Jeg vil ikke bli pappa, så det... Men hvis det hadde skjedd da, så hadde jeg selvfølgelig bidratt med ansvar. Men jeg vil jo ikke at det skal skje i første omgang da. Og da tenker jeg på dette med sånn beskyttelse og sånn. At når det gjelder beskyttelse, så tenker jeg, hvordan vet man at det er 100% sikkert? At det er 100% at man er 100% beskyttet for å sørge for at et barn kommer til verden. Hvordan er man, altså ikke at det er noe gærent med det, men hvis man ikke vil ha barn da. Men det er ikke det man har sagt at man, skal man liksom la være å ha sex da. Ikke sant? Da, det man da må gjøre er jo man må forhindre graviditet da. Hvordan vet man at det er 100% sikkert at det forhindrer graviditet som beskyttelse? Hvordan vet man det? Er det 100% sikkert? Eller er det 99% sikkert? Så det er også derfor jeg er redd for å ha sex da. Ikke bare på grunn av det med jomfrudommen, at jeg tenker at det, ikke sant, hvis du er jomfru, og så har du sex da, da mister du jomfrudommen. Den tanken på å miste noe, men det er ikke bare det, men det er det at, hvordan vet jeg, at jeg er usikker på om det er som beskyttelse for å forhindre graviditet da. At jeg er 100% sikkert. Jeg føler at jeg ikke helt kan stole på det. Ikke for å være negativ altså, men jeg har den tanken at det kan liksom, nei, jeg føler ikke helt at jeg kan stole på det. Hvordan vet jeg at jeg er 100% sikkert? Ja. Skål. Og at når det kommer til dette med at jeg fester alene, så jeg vet at det ser veldig størselig ut, men jeg tenker at ting er hva de er, ikke sant? Og at det ser veldig størselig ut, ja vel. Det får det bare være sånn, da. Men det kan gå til at du plutselig ser i hvert fall en video, da, kanskje til og med flere også, at jeg fester sammen med andre. Men da blir det ikke hjemme hos meg da, men at det er at du ser at jeg fester sammen med andre hjemme hos den som arrangerer festen da. Den som står for arrangementet. Eller at du ser meg på et utested da. Ja da. Det kan gå til den, ja. Man vet aldri. Og nå hadde jeg tenkt at jeg skulle fremføre en sang. Neida. Så heller er det ikke. Neida. Så heller er det ikke. Ja, nå festen fortsetter, nå sitter jeg her, og festen fortsetter. Så
sannsynligvis, jeg sier ikke at det fakta, altså, men sannsynligvis så blir det enda en video. Men det blir jo ikke da at jeg fester, det blir jo en etter festen video. Sannsynligvis så blir det det. Sannsynligvis. Nei, jeg skal ikke si det for helt sikkert, altså. Men det nok en sannsynlighet for det, det nok. Yes da, oi, oi. Her går det unna, gitt. Ja, ja. Skål. Jeg får vel slå på tråden med talatuten til hun der runkemor etterpå og si at jeg sitter og drar i snurrbassen. Jeg kan gjøre det, men det... Nei, jeg tror ikke det så lurt. Det blir så mye styr. Jeg kan late som at jeg gjør det da, men det blir ikke helt det samme. Ja, ja. Ja, ja. Ja, når det kommer til, jeg tenker på det at jeg ungkar, altså det, ikke sant, det betyr jo da at jeg single. Er ikke det betyr da? Jo. Hvis du sier, eller vi ungkarer, det jo da en annen måte å si at vi single. Vi single. At vi er ungkarer, at det er vi singlere. Jeg har blitt spurt da, på jobben, om jeg vil jobbe den 7. desember, i forbindelse med et julemarked, og jeg har ikke lyst da, men jeg har sagt at jeg må tenke på det. Egentlig så fikk jeg frist den dagen jeg ble spurt, at jeg hadde frist løpet den dagen. Men så ble jeg veldig utsatt, så jeg fikk tid til å tenke på det frem til fredagen som var. Men da, nei, eller var det forrige? Nei, jeg husker ikke. Egentlig for at, etter det jeg kan huske da, så var det... Den dagen jeg ble spurt da, så var det den dagen jeg måtte si fra i løpet av den dagen. Og så husker jeg at jeg skulle sagt det fra nå på fredag. For det ble utsatt da. Det var nå på fredag jeg hadde frist da. Jeg husker ikke dette helt sånn detaljert da, akkurat hvordan det er, men... Jeg sa ikke fra nå på fredag heller, men jeg hadde tenkt å, jeg prøver å komme meg tidlig på jobben til mandag, og så sier jeg fra på mandag. Og da kommer jeg til å si at jeg ikke har lyst, altså. Altså, for det som er greia, det er jo julemarked, og det har ikke noe med det å gjøre, at det er ikke derfor jeg ikke vil jobbe den dagen. Og vi får... mat
Så vi slipper å betale for maten da. Men det det at jeg må, da må jeg jobbe på lørdag, og det synes ikke jeg så veldig ålreit. Fordi at det mulig det feil å si det i forbindelse med at jeg prater om julemarked. Men lørdagen den er heldig for oss ungkarer. Og det mulig at det feil å si det, for at julemarked, ikke sant? Når jeg tenker på jula, så tenker jeg automatisk på det religiøse, ikke sant? Og det hellige. Og da tenker jeg det at da jeg føler det feil å snakke om det når jeg sitter her og fester, men det er noe så, altså jeg tenker ja, jeg kan jo prate om det for det da. Det er ikke fordi at jeg fester da, men det er jo det at nå er det jo tilfeldigvis det jeg gjør nå da. Festen fortsetter, sånn er det bare. Jo, det jeg skulle si da, det er at lørdagen, ja, ikke sant? For oss ungkarer så er det sånn med lørdagen. Og det det er noe med det at vi er ungkar, ikke sant, og så kommer lørdagen, og så den er eller jeg kan jo si det på en måte da, eller nei, jeg kan si det som jeg akkurat, som jeg sa da, men at den er heldig for oss ungkar da, fordi vi er ungkar. Eller er det feil å si? Og så er det at jeg tenker at opp på morgenen på en lørdag, det er ikke akkurat det jeg foretrekker da. For når det er fri da, så er det fri. Og sånn er det bare, så måtte jeg selvfølgelig bli spurt da. Og det er ikke noe jeg må ikke det. Men jeg føler at hvis jeg sier nei til det, så blir det sett på som negativt da, at å, han gidder ikke, og han er lat, og han liker ikke jobben sin, og at det kan bli sett på som sånn da. Men det er ikke det da. Da hadde jeg jo sluttet på jobben hvis jeg ikke hadde likt meg på jobben. Men det er det at når det er helgen, så er det helgen, sånn er det bare. Når det er ferie, så er det ferie. Ryggen, jeg vet ikke hva det kommer av. Jeg er ikke sikker. Men gjerne kommenter det i kommentarfeltet under videoen, hvis det er noen, om det er en eller om det er flere, som ser denne videoen, som jeg håper det blir mer enn en da, men sannsynligvis blir det flere da, forhåpentligvis. Men om det er i hvert fall en av de som ser denne videoen, som hvis det er en, i hvert fall en av de som ser denne videoen da, se om det er forhåpentligvis er det flere da. Hvis det er i hvert fall en av de som ser denne videoen, som har lyst til å si noe angående festing, så gjerne si det om du da foretrekker å, om du har lyst til å si at du foretrekker å feste alene, på grunn av noen opplevelser du har opplevd på byen, eller hvis du har dratt til byen, eller at om du liker å feste sammen noen. Hva du synes om det. Yes. Ah.
og unna hit. Her blir det mye innebors. Oi, oi, oi. Ja. Det ikke fullt før det renner over. Ja, ja. Jeg tror ikke jeg kommer til å dra ned til byen. Altså, jeg vet jo ikke da, akkurat her nå da, om det faktisk kommer til å skje da. For at jeg tenker nå da, at jeg ikke har lyst til å dra til byen, men det kan jeg at på et eller annet tidspunkt så finner jeg ut at jo, jeg tar en tur ned til byen allikevel. Men da burde jeg ikke sykle da. Og hvis jeg kan gå, da tar det mye kortere, nei, jo, eller jo, det tar mye kortere tid å sykle enn å gå. Men jeg bør jo ikke sykle når jeg har drikket. Ja, ja, ja. Skål. Altså, jeg vil ikke stresse med det der med sex. Fordi at jeg tenker at når det kommer til damer, så... min tid, når det gjelder sex, så kommer det når det kommer.
tenker at ting er hva de er. Og det nytter ikke å gå ut og deppe for det. For det... Jeg synes at det på en måte, det... Eller ikke på en måte, da. Det... Nei, at det for... For verre situasjon. Det mener jeg I hvert fall, at det for verre situasjonen. Og sånn som for eksempel det at jeg ikke har avtalt med noen om å ta en fest. Nei vel, men da kan jeg jo feste alene da. Eller helt alene, helt alene blir det jo ikke, fordi at jeg fester jo, at jeg fester og så filmer jeg det. Selv om det ikke livestream da, så blir det jo... Jeg tenker at ting hva de ikke sant? Og det kan ikke de jo gå rundt og depe for det, ikke sant? Og sånn som når jeg på kino, og så ser jeg et kjærestepar. Jeg tenker at det ting hva det og det Jeg tenker at Jeg tenker at hvis man skal gå rundt og dvele med alt som så blir ting veldig... Det klart at jeg å prate om ting blir på en måte å dvele om det.
kul måte å... Det blir på en måte, altså når jeg prater om det, så dveler jeg på det. At jeg dveler jo på det. Men når jeg prater om det, så blir jeg veldig... Så blir jeg veldig... Så blir jeg veldig, så er det jo, ikke sant, jeg dveler jo på det. Og så dveler jeg på det. Jeg prater om det. Ja, skål. Så hvorfor dvele om det? Jeg synes at denne type videoer burde ha 18-årsgrense eller 21-årsgrense. Jeg sier videoer fordi at dette er jo, for eksempel denne videoen er jo del 2 av at dette er da del 2, festen fortsetter. Men jeg kommer jo ikke til å skrive del 2. Jeg kommer jo til å ha med... Jeg kommer ikke til å ha med del 2. Jeg kommer til å ha med festen fortsetter. Ja. Ja.
Takk til dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.